Poenget med å ta et fag at man skal bli veiledet i læringen. Hvis jeg kunne like godt ha bare lært det selv på YouTube, så føles det litt meningsløst. Og jeg ønsker å bli veiledet. Det derfor jeg er her. Altså det som kanskje merker du at hvis underviseren påpeker noe som kunne vært bedre eller feil, så jo det noe en lærer med mer enn hvis vedkommende sier det at jo, men alt fint egentlig. Selv om det selvfølgelig hyggelig å høre at alt fint. En formativ vurdering, hun bidrar til å både pushe deg og løfte deg videre. Altså hun bidrar til hvordan du skal komme videre, hvordan noe skal bli enda bedre. En summativ vurdering, hun setter mye mer et stoppunkt. Der du fornøyd, ellers du ikke fornøyd. Og du fornøyd, så vi nå en gang sånn laget at da vi fornøyd. Ja. Når jeg sender inn en artikkel til publisering i et tidsskrift og får den tilbake fra fagfelle, og de sier ja, denne good to go. Tror meg den artikkelen kunne ha blitt enda bedre da jeg jobbet mer med den, men det jo ikke det jeg prioriterer, for den har jeg jo fått et go på. På samme måte som får jeg be på den eksamen og fornøyd med det, så jobber jeg ikke videre med det. Sånn at jeg tror at de formative vurderingene, altså de tilbakemeldingene som fokuserer på hvordan kan dette bli enda bedre, hvordan kan du utvikle deg enda mer, hvordan kan du, det det som både pusher oss, løfter oss, altså driver oss videre. Jeg har en metafor som jeg har hatt i hodet mitt lenge, og det at jeg følte ofte at, spesielt da jeg kom til Norge, for å være helt ærlig, for da jeg kom til Norge, så var det mange eksamener som var store, omfattende, etter en lang undervisningsperiode, 1 år, 2 år kanskje, før de fikk eksamen. Og dette her med prøveoppgaver, det hadde vi ikke før. Men det som var at jeg følte det var som å bowle med en gardin foran kjeglene. Og studentene, de liksom bare, de bare bowla, og så liksom hørte de blablabla, og så vet de, så fikk de 6. Men uten at de skjønte hva det var som skjedde bak det der gardinen. Og jeg kunne ikke skjønne hvorfor vi skulle ikke bare ta bort den der gardinen og vise dem at når de gjør sånn og sånn, så får du sånn effekt, og når du gjør sånn og sånn, så får du sånn effekt. Og med det mener jeg blant annet at når du skriver, eller når du gjør noe, vi vurderer det slik. Ja. Men det vi gjorde, altså jeg følte i Norge, det vi gjorde var at vi tok det for gitt at studentene skulle bare studere og lese i et semester, et helt år, 2 år kanskje, og ta en stor eksamen. Og de som vi ville ha, var dem som klarte det, og de som ikke ville ha, var dem som ikke klarte det. Og jeg synes at jeg var så uenig i det, så utrolig uenig i det. For jeg synes at det var og de sier, ja, men the smart ones, they rise to the top. Da blir jeg så sint, fordi enhver student jeg møter is a smart one. Enhver student jeg møter kan få det til. Jeg mener det da, men da må de gjøre sin jobb, men jeg må gjøre min jobb. Så med det her med formative assessment, det rett og slett å si, vet du hva, jeg skal hjelpe deg forstå hva forventningen er. Jeg skal hjelpe deg forstå hva du har av kapasitet. Jeg skal hjelpe deg forstå hva mer du trenger å vite. Før du tar den eksamen som gir deg en karakter som står igjen på vitnemålet ditt senere. Grunnen til at jeg veldig opptatt av formativ vurdering, det handler nok om da jeg begynte å undervise på UiT, fordi at jeg fikk begynne å gjøre det når jeg var student. Når jeg var student helt i sluttfasen av studiene mine, så ble jeg tatt inn, og så fikk jeg begynne å undervise. Og da fikk jeg ikke lov å drive på å sette karakter på noen, eller sant? Fordi at det vi skulle drive med da, det var å gjøre studentene bedre. Sånn at det var nettopp det formative vi skulle jobbe med, å gi formative vurdering. Da fikk jeg være med på å både delta inn i og utvikle sånne type prosessorienterte skrivekurs, hvor vi jobbet i lag med studentene over flere dager, og hvor vi pushet dem til å bruke hverandre i en form for formativ vurdering for å høyne kvaliteten på det man gjør. Og så på slutten av kursene så fikk de levere det inn til oss, som da hadde vært undervisere, og så ga vi masse tilbakemeldinger på det,
men uten noe karakter eller noe sluttvurdering. Og så fikk de en vekka på seg til å jobbe videre med det på bakgrunn av alle kommentarene og levere det på nytt. Altså studentene kaller det dobbeltretting, men det er ikke retting, det er veiledning på akkurat samme tekst i 2 omganger. Og det altså jeg har møtt folk som ferdig utdannet etterpå, som har behov for å komme og fortelle at vet du hva jeg lærte mest av på hele studiet i løpet av 6 år som det var da, det var den der ene gangen hvor du hadde en dobbeltretting på en oppgave, for det gjorde at jeg jobbet så mye med. Altså det når du ser at det at studentene blir pushet til å jobbe videre med noe de egentlig var ferdig med og hadde for å få det til å bli enten enda bedre eller bedre. Sant? Altså den læringseffekten det har, gjør at jeg på en måte prøver å ha det med meg inn i all læringsaktivitet som jeg holder på med. Det å bruke det inn i seminarundervisning ved å ha studentene til å kanskje skrive en kort tekst på et spørsmål, og så bytte teksten 2 og 2, og gi hverandre tilbakemeldinger samtidig som det er undervisere som går rundt og blander seg inn i. Fordi at det har jo lett til å bli litt sånn forsiktig og overfladisk og sånn, men hvis det da kommer en underviser inn og på en måte, ja, la nå meg å lese det avsnittet, og så gir du også noen tilbakemeldinger, sant? Så pusher du dem til å, ja. Og jeg tror jo at den dagen studentene alle sammen skjønner at de lærer masse selv av å veilede, gi vurdering til andre. Altså, den dagen de knekker den koden på et vis, da tror jeg at de har løst mye for sin egen studiehverdag. Vi må faktisk tvinge studentene litt for å få dem til å forstå det. Fordi at vi hører jo hele tiden, ja, men hvorfor skal jeg? Altså, jeg får jo ikke noe igjen av de her andre, og jeg er flinkere enn dem, og du har ikke noe å bidra for meg. Nei, men, ja. Sånn at jeg har litt tro på tvang også noen ganger, for det kan hende at vi har med oss som undervisere, og etter hvert undervisere som har holdt på i mange år, så kan det hende vi har med oss noen erfaringer som gjør at vi vet at ved å tvinge dere til å gjøre det på denne måten, så kanskje dere knekker den koden og ser verdien av det. Ikke bare for den du gir tilbakemelding, men for deg selv av å lese. Altså, noen ganger så leser man noe, og så tenker man at ja, selvfølgelig, hvorfor har jeg aldri gjort det på denne måten? Hvorfor skriver ikke jeg sånn? Hvorfor bygger ikke jeg opp et resonemang sånn? Sant? Og da har du lært masse. Eller du kan tenke at ja, nei, det her var ganske bra, men jeg tror det er enda bedre sånn som jeg gjør det ved å putte. Altså, du utfordrer deg selv på en helt annen måte når du skal prøve å veilede noen andre. Når studentene gir hverandre tilbakemelding på en eller annen måte, så lærer de veldig mye om denne oppgaven, om læringsmålene som ligger bak, og ikke minst om vurderingskriteriene de selv blir bedømt etter. Og det kan for meg være en veldig god grunn til å bruke medstudentvurdering i undervisning. I tillegg så sparer det meg masse tid på sikt. Det er ekstra viktig å tenke nøye gjennom vurderingskriteriene og måten man presenterer en oppgave. Her synes jeg det er veldig viktig at studentene er bevisst på hvor mye de lærer av å gi tilbakemelding. Det kan godt hende de får en tilbakemelding fra en annen student som de ikke føler er veldig brukbar. Det sier jeg er ikke noe stort problem, fordi du har gitt tilbakemeldingen an. Du har engasjert deg med vurderingskriteriene, og du har lært masse av å gi tilbakemelding til en annen. Jeg er veldig glad i automatiserte tester, fordi jeg kan gi veldig mye tilbakemelding uten at det koster meg tid. Men ikke alt lar seg teste på den måten, så vi har også oppgaver som rettes manuelt, hvor vi gir tilbakemelding med hjelp av rubrikker i Canvas. Og det gjør det mulig å gi individuell tilbakemelding til veldig mange studenter, uten at det koster alt for mye tid. Når det er flere personer som gir tilbakemelding på oppgavene, så er det ekstra viktig at vi har tydelige kriterier og kanskje felles rubrikker. Det er ikke så viktig at alle gir akkurat samme type tilbakemelding, men til en viss grad ønsker vi at vi har et felles nivå
og at vi er enige i hva som vi vektlegger. Noen ganger så spør jeg faktisk studentene etter et arbeidskrav som mange har fått godkjent, hvem har egentlig lært mest? Og det tenker studentene, hva skal jeg svare her? Jeg kanskje, eller en annen? Det rette svaret er at jeg har lært mest. Jeg lærer mest fordi det er jeg som gir tilbakemelding. Og det synes jeg også er et viktig poeng å tenke på når vi planlegger vurdering. På masteroppgavene så har vi rett og slett tatt og flyttet en del timer fra det som lå på hva du fikk for å sensurere, til å putte inn i veiledning. Så vi gikk ned på honorarsatsen både for våre egne folk og for eksterne som er med på sensur, og så tok vi bare de timene og puttet rett inn på veiledninga, fordi at vi synes det er mye bedre på et vis å bruke mer tid på veiledning og på formativ vurdering mot sluttproduktet enn på å bruke så mye på evalueringer. Og selv om kanskje sensoren klager første året, så med at godtgjøringen var gått ned eller hva, så er det nå helt enighet om at det er mye bedre å bruke mer tid på det første. Det er en overtro på summativ vurdering som lever i fagmiljøene, i mange fagmiljøer. Og sånn at det å få kollegaer med seg på å lage gode undervisningsopplegg ut fra sånn samstemt undervisning og formativ, det kan være litt tungt. Sånn at det ofte er enklere å gjøre det, liksom fortsette i det gamle mønstret. Så tenker jeg til det at gevinsten, altså når man får til en studentaktiv læringsform og ser hvor godt det kan fungere. Altså, det er ikke alltid enkelt å få det til. Men når det fungerer, så er det så utrolig fint å oppleve studenter som tar sånn aktivt ansvar for egen læring og kan jobbe innenfor rammer der de åpenbart trives og utvikler seg. At den belønningen der er veldig viktig for meg. Da, og jeg tror at det er noe man må prøve å holde fast på, og ikke bare gi opp hvis man liksom møter litt skepsis og motstand.